Kevin Ingebrigtsen, deadline day er passert. Men du verden, vi har hentet han en spiller likevel. Det har vi. Godt samarbeid med Ranheim, så har vi hentet Brage Kvithyl på det som kalles nasjonalt utlån. Det vil si at Brage skal være med oss ut året, og det er en kjempegod forsterkning i en, det som vi håper blir en spennende høst, og så øker det litt, litt konkurransen innen de laget. Vi har jo egentlig mistet flere enn vi har hentet noe i sommer, så det er bra å få på plass Brage. Ung, treningsvillig trønder, det har du forstått. Det noe, kan jeg vil du si om henne? Forsvarsspiller, venstrefota, utgangspunktet stopper, veldig glad i frispilling og god med ball. Jeg tror han skal passe veldig godt til våre spillestil. Brage er en spiller som jeg har fulgt i ganske lang tid og som jeg synes er veldig spennende. Og, når han da har vært litt ute med skade og ikke spilt noe mye i Ranheim, så får vi en veldig fin forsterkning. Og så får den høsten her til å spille på seg litt skjørtelig. Han må jo selvfølgelig spille seg inn. Det er jo et sterkt lag som han skal inn og konkurrere med, men vi øker konkurransen, og han har en del ferdigheter som jeg tror vi får bruk for utover høsten i andre divisjon. Og er altså en, som sagt, en i en aldersgruppe som vi gjerne ønsker oss flere av for å utvikle og så videre til sånn. Ja, og det er jo ikke noe tvil om at dem som kanskje ikke når helt opp i Ranheim og får spilletid der, kanskje i Rosenborg, vi håper at det skal være et naturlig steg å komme hit. Vi skal gi dem spilletid hvis de er gode nok, og så Brage kommer nok ikke hit på lån nå for å være her i 7 sesonger, men han kommer hit for å ta steg i høst, og så passer det nå, så kanskje skjer vi den også i blinkdrakt neste år, det får vi se på, men i første gang i høst nå, det gleder meg til å se. Men forrige lånt fra Ranheim, Sigurd Presmo, 2006-modell, han gjorde en fin debutkamp her, må vi si. Kjempespennende start, akkurat det samme med Sigurd. Har vært i Ranheim, får veldig god skole, det er god trening, gode holdninger, og så kommer de hit og er litt nærmere spilletid enn det de har i Ranheim. Og jeg har veldig trua på at du tar steg gjennom å være nære spilletid og kanskje spille mer. Så kjempegod start av en Sigurd, fikk seg scoring, og du ser det på gruppa våre så at de har tatt den inn under vingene. Han får ballen, men vil ha den og tar plassen sin, så det var kjempespennende. Så hvis Brage kommer inn med samme påvirkning, så er det veldig bra.